Film om noen få øyeblikk viser Michael Clayton. Det er George Clooney som har hovedrollen der. Men film blir det også i morgen. Komedien How to Marry a Billionaire ser du 22.05. Programmet presenteres av Chess Kontroll, et kontantkort fra Chess. Og vi har satt filmkanaler. People disappear all the time. Våre beste dramaserier ser du på søndag. Seriesøndag fra klokken 20 på TV6. Konsolpakke ute nå, kun hos GameStop. Jean. Nice shoes. Hi. Thank you so much. Would you like milk? No, thank you. How far would you go for an espresso? An espresso? What else? Har du det som skal til for å vinne 1 million? Bli med i BetSafe Casino sin Caribbean Million-kampanje og få muligheten til å vinne 1 million kroner. Få også med deg garanterte gratisspinn og mange flere premier. BetSafe. In it to win it. Warlords of Draenor. Boost to level 90 instantly. Available now. Kaman.com tilbyr alle de kjente norske spillautomatene og de største jackpotene. Akkurat nå gir Kaman.com alle nye kunder Norges feteste bonus. Sett inn 100 kroner og få hele 500 kroner å spille for. Prøv Kaman.com på din mobil eller PC nå. It's amazing how you can speak right to my heart without saying a word. You can light up the dark. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all.
Familieshowet Disney on Ice Magical Ice Festival byr på spenning, glede og moro for barn og voksne, både jenter og gutter. Kjøp billetter nå. Vi nordmenn har alltid vært glad I spill og spenning. Framfor alt så vi glad I å vinne. Drømmen om den virkelig store gevinsten har fått det til å kile litt ekstra I magen. Og fått oss til å spille videre og videre. Men vi kan vel si at det var langt mellom de store utbetalingene. I dag folkeautomaten tilgjengelig for deg på nett og mobil hjemme I din egen stue. Akkurat nå får du 100 kroner helt gratis til å prøve. Folkeautomaten for heldige nordmenn. Hei! Hei! Kjøpte du Jarlsberg? Jeg kjøpte noe gulost. Kjøpte du ikke Jarlsberg? Samme det vel. Gulost gulost. Hei! Hallo? Hallo? Sover du? Nei. Au! Samme det vel. Mann og mann. Den delen av hjernen som hjelper oss å vurdere risiko og konsekvenser heter frontallappen og utvikles senere hos gutter. Hvis en gutt velger å kjøre for fort, kan det rett og slett være fordi han umoden. Infinitum, and we're here to help. Visit infinitum.no for great tips where we'll make you a better panter. Pant everything. After all, it has value. Neste fredag har vi rett og slett bursdag, og det feirer vi blant annet med å sende en heldig vinner med følge til London for å være publikum hos Jonathan Ross. Det hadde vært noe. Gå inn på TV6 Norge.no. Nå gjør vi klart for filmen Michael Clayton.